Vi skulle bare på jentetur. En helt vanlig ferie. Og jeg hadde aldri blitt med. Kokain. Hvis jeg visste. Kokain var sydd inn i bunnen. Where are we going? Dumme jenter, ass. Kan det være at det ble lurt, da? Det er din feil! Min feil? Hva faen? Bienvenida a Santa Emilia, la cárcel de mujeres. Rimelig glad jeg ikke er dem, kjenner jeg. Jeg må ut derifra. Dette var vi sammen om, alle tre. Jeg trenger at du backer meg nå. Vi er nødt til å få henne ut. Har det klikket for deg, eller? Hjelpe henne? Men tror du hun hadde klart det da? Å flykte med et barn? Hun har jo ikke noe valg. Get out. Ok, Ida. Er du klar?